Et dødehus er dukket frem fra jorda, og gir et lite glimt inn i vikingenes forhold til sine avdøde slektinger. Sånne dødehus er sjelden, og vi vet lite om hvorfor man bygde små hus inn i enkelte av gravhaugene. Det er i forbindelse med ny E39 ved Vinjefjorden i Hemne kommune at NTNU Vitenskapsmuseet nå har en større utgraving av en gård og et gravfelt fra yngre jernalder. Gravfeltet er utpløyd gjennom mange års jordbruk og ikke lenger synlig over bakken. Men alt som en gang er gravd ned i undergrunn, setter spor. Disse sporene kan arkeologene bruke til å produsere ny kunnskap om forhistorien. Dødehuset ved Vinjefjorden er en liten bygning som har stått inne i en av de store gravhaugene. Huset har hatt reiste staver i hvert hjørne, med vegger av tre. Fra andre steder vet vi at sånne hus kan ha vært høy nok til at en mann sto oppreist inne, men også så små at det kunne ha vært plass til ett lik og kanskje noen gravgaver. Dødehus fra jernalder er ganske sjeldent i norsk arkeologi. I samisk kultur har dette vært i bruk helt opp til moderne tid. Likevel kan vi ikke automatisk tolke jernalderens dødehus på samme måte. Kanskje har de hatt en praktisk nytte, et sted å oppbevare liket til tæla gikk og den døde kunne jordfestes? I så fall er det merkelig at huset ble innlemmet i selve gravhaugen. En annen tolkning er å se dem som et hus for den døde. I førkristen tid trodde man gjerne at den døde bodde i haugen. Haugbonden skulle stelles med gaver i form av mat og drikke. Var forfedrene i haugen fornøyd med oppvartinga, kunne de hjelpe slekta med gode avlinger på åkeren og god fruktbarhet til både dyr og familien. Dersom den døde fikk et eget hus i haugen, var det nok også større sjans for at den holdt seg der og ikke vandret rundt og plaget folk. Det er interessant å tenke seg at et eget hus for den avdøde skulle være med å sikre at han eller hun ble på gården og passet på familien til evig tid. Det står i sterk kontrast til de døde som fikk med en båt i grava, en båt til å reise over til dødsriket. Vi vet at denne typen graver gjerne var forbeholdt de bedre stilte i samfunnet, på lik linje med dem som fikk båter og andre kostbare gravgaver. Dessverre er det ikke noe igjen av grava som vi tror har vært inne i den dødes hus på Vinjøra. Vi vet derfor lite om hvorfor det ble bygd et hus i en gravhaug nettopp her. Kanskje var denne grava forbeholdt en person som hadde evnet til å beskytte familien ekstra godt. Eller så kan huset fortelle om et behov for å sørge for at nettopp denne døde ikke kom tilbake og plaget folk til evig tid.